Kjem en isbjørn bak deg. Du må ikke legge deg ned. Da blir du isbjørnmat. Guttene, ja, du fyrt meg. Nei! Skal dere kjøre ned over igjen? Kjør i vei! Kjør i vei, det var tøft! Ja, fyrt meg det nå. Ja. Det var sykt artig. Sett deg i fanget til han Kent, så kjører dere på nytt. Skal du kjøre for deg? Kjør alene? Nei. Ja, kom da. Kom igjen! Nei, vi sitter ikke i det. Ja, så kan dere jo ake ned over og nyte utsikten samtidig. Ikke sant? Dette litt spil. Ja. Nå vi klar. Klar, ferdig, kjør! Bra, bra, boy! Gikk det bra? Gikk det bra? Flott, flott. Ja da, men det er friskt og fint. Ingen brekte bein. Halløy! Der stopper vi filminga. Sett deg i fanget til han. Sett deg i fanget til han, Kent, så kjører dere bare ut. Kjører vi inn da. Nei, jeg kommer. Kom igjen. Nei, vi sitter ikke. Ja, så kan dere jo ake ned over og nyte utsikten samtidig. Ikke sant? Ja, nå er vi klar. Kjør! Bra, bra, boy! Gikk det bra? Det er bra. Blått, blått. Takk skal du ha, takk. Ja, men det er friskt og fint. Jeg filmer jo. Ja. Det er sykt artig. Sett deg i fanget til han. Sett deg i fanget til Kent, så kjører dere på nytt. Skal du kjøre for deg? Kjører alene? Nei. Nei. Jeg kommer. Kom igjen. Jeg setter i startblokk. Nei, vi sitter ikke helt. Ja, så kan dere jo... Så kan dere ake ned over og nyte utsikten samtidig. Ikke sant? Ja. Dette er litt skratt. Ja. Nå er vi klar. Klar, ferdig, kjør! Bra, bra, boy! Gikk det bra? Gikk bra. Blått, blått! Det her er halv utgang. Ja, det var fint halv. Skal dere kjøre ned over igjen? Kjør i vei! Kjør i vei, det var tøft! Ja, filmen nå. Ja. Det var sykt artig. Sett deg i fanget til han. Sett deg i fanget til han, Kent, så kjører dere på nytt. Kjører vi inn da? Nei, kom da. Kom igjen! Sett deg i startblokk. Nei, vi sitter ikke! Ja, så kan dere åke ned over og nyte utsikten samtidig. Ikke sant? Ja, nå er vi klar. Klar, ferdig, kjør! Mange minutter fortsatt. Det er nå. Vi får surfet fredag på alle. Bort, bort. Har det betrytt. Ja, bort, bort. Hørt, det er bra. Kjør! Det er friskt og fint. Blå, blå, boy! Der stopper vi filminga.